Alle dere som står her nå, er mistenkt for mord. Aldri i hele mitt liv så har jeg hatt en uløst sak. Og er det én ting som er snickers og twist, så er det at sånn skal det forbli. Navnet mitt er Jevovic. Jonas, kan du tre frem? Sometimes you just feel tired, feel weak, and when you feel weak, you feel like you want to just give up, but you gotta search within you, try to find that inner strength, and just pull that shit out of you, and get that motivation to not give up. Jonas, 32 år, skilt 3 ganger, 9 barn og burgerflipper og fresh fastfood. Jonas, du er mistenkt for mord. Fortell meg hvorfor du var på åstedet like etter mordet skjedde, og hva du gjorde de siste minutterne før mordet fant sted. Nei, jeg var nå bare på jobb, som jeg bruker hver lørdagskveld. Og det var nå fullt av dritings 20-åringer som var utenfor, og fjasa og tjasa og masa. Og det var nå derimot ei ganske snert ned da, som sprang forbi. Like etter det så kom hun vekka som er død inn i shoppa. Og hun var småbrisen og skulle ha seg en kebab. Med ekstra dressing og en cola. Jeg tok glemt av denne brusen, og jeg måtte sprenge etter henne. Hun takket meg høflig, og gikk videre. Med kebaben i hånda. Jeg gikk derimot tilbake til shoppa mi, for å jobbe mer i et rolig tempo. Og det var i øyeblikket da jeg åpnet døren at jeg hørte et smell. Og jeg er nysgjerrig av meg, og jeg sprang selvfølgelig etter lyden. Og det var da jeg så jenta ligge bevisstløs på bakken. Takk, Jonas. Da har jeg en rett hånd for deg. Knut, tre frem. Ja, Knut. 23 år, student, samboer og ingen barn. Du er mistenkt for mord, Knut. Nå trenger jeg å få vite din historie. Hvor sendte du opp på åstedet? Og hva gjorde du før du kom dit? Ja, jeg gadd ikke å lage meg mat. Og jeg synes det er veldig trivelig å dra ut på restaurant og spise helt alene. Helt fantastisk. Så på veien hjem fra restauranten, så kjørte jeg fra solsiden, og det var da jeg så en jente ligge bevisstløs på veien. Da stoppet jeg jo selvfølgelig opp for å se om jeg kunne hjelpe. Og til min store forskrekkelse så at det var eksen min, som jeg gjorde slutt for et år siden. Og de andre mistenkte var der i det jeg gikk da bilen. Takk, Knut. Da har jeg det jeg trenger fra deg. Kåre Jonny, tre frem. Ta så slukk den siggen, det er ikke lov til å røyke her. Vil du høre historien min eller ikke? Jeg har ikke hatt en røyk på hele dag. Ok, nå skal du få høre da. Jeg skulle sjekke opp noen smekkere damer på søsterne Karlsen. Så fant jeg en som var jævlig digg. Skulle bare ta litt på rumpa. Men da var jeg ikke vakta og kastet meg ut. Vaktene har vært for streng nå om dagen, etter mye mening da. Dama likte jo. Jeg var ikke ferdig med kvelden, etter jeg har vært kastet ut. På vei til fortøyskanten da, så gikk jeg forbi en alt for dritt av sos. Jeg ble så jævlig forbannet. Fart slike gutta, de klær seg sånn, så fint. Han kan ikke drekke for en femmer.
Når jeg kom til fortøyskarten da, så hadde ikke jeg suttet der lenge, før jeg hørte en smell. Og da reagerte jeg og gikk mot lyden for å se hva som foregikk. Og da så jeg en død jente. En ting skal du ha klart, Kåre Ronny. I saken her, den skal jeg komme til bunns i. Kom deg ut! Mathilde, tre frem. Ja, Mathilde. I papirene mine så står det her at du er 18 år. At du fortsatt bor hjemme. Du har en unge. Og du har veldig høye kreditkortregninger. Du som fler er mistenkt for mord, Mathilde. Det er ganske alvorlig. Derfor trenger jeg noe å vite hvordan historien din er. Se her etter drapet. Hvordan endte du på åstedet? Og hva gjorde du rett før? Jeg har ikke gjort noe. Jeg var hjemme og smugsvitte en sjokolade som jeg fant i skuffa til mamma. Og så fikk jeg så dårlig samvittighet. Og så følte jeg bare at jeg måtte gjøre noe med det. Så jeg la ut på min vanlige joggerunde som passer i solsidenrekka, og så synes jeg at jeg hørte en rar vri i sangen som jeg hørte på, men jeg tenkte ikke mer over det, da. Helt der plutselig sprang forbi jente på bakken, og da stopper man jo selvfølgelig opp, og jeg dreper noe ut jenta, i hvert fall. Takk, Mathilde. Da har jeg det jeg trenger fra deg. Audun, tre frem. Audun, 28 år, BI-student, singel med et par løsunger. Du er jo en av mistenkte for mord. Nå trenger jeg for min fin historie, Audun. Hvordan endte du opp på åstedet, og hva gjorde du før det skjedde? Ok, jeg var på søstrene hele kvelden med gutta. Vi koset oss skikkelig og drakk en del sjampis. Kanskje et par påsker for mye. Og i løpet av kvelden da, så hadde jeg tekstet med en dame. Jeg hadde egentlig funnet at jeg hadde tenkt å slikke etter hun. Og jeg bestemte meg for å gjøre det, så da dro jeg fra søstrene. Og på veien bort så stakk jeg eller kjøpte meg en burger. Spiste inn, så gikk jeg videre. Og på vei bort da, så jeg en kjerring på bakken da. Så gikk jeg jo bort for å se hva som var greia liksom. Og så stod det kanskje 4-5 andre der da. Og mer enn det husker jeg egentlig ikke, altså. Takk, Gud. Da er det vel det jeg Jeg vet hva morderen er. So like her laps, I'm spilling these raps long as you feel them to the day that